har fornemmelsen av at det går voldsomme virvler et sted, dypt der nede. Sugevirvler, som frister den til å komme bevisstheten i forkjøpet, til å gjøre et eneste salig sprang ned i det fortellet. Slo det meg. Det har vært noen her inne. Men hva? Rommet ga meg en følelse av kulde